Neste artist på scenen, det er en gjestartist. Han var ikke med i plakaten vår, men han kom slepende litt etterpå fra Sandnes og spurte kan jeg få være med å synge. Og vi stiller oss selvfølgelig til åpne når det er noen som vil være med og synge med oss. Det er en radiomann fra Sandnes. Dere har sikkert hørt han veldig mye på radio. Dere har sikkert aldri hørt han har sunget, nemlig Ansgar Reve. Please don't hurt me anymore. You're the one that I adore. I will never let you go. And please don't hurt me anymore. Take me back into your arms. Say we never, ever part. I will never let you go. So please, please don't hurt me anymore. Please don't hurt me anymore. You're the one that I adore. I will never let you go. Please don't hurt me anymore. When my life and marriage done, time for me shall be no more. Then bury me beneath the sun, where you can't hurt me anymore. Please don't hurt me anymore. You're the one that I adore. I will never let me go. And please don't hurt me anymore. Har du en til med han? Har du en til med han? Få gjerne senere.
Vi ser han gjerne tilbake litt senere. Men nå, mine damer og herrer, skal dere få noe som dere har ventet på veldig lenge. Helt sikkert mange av dere. Det blir en 20 minutters pause. Så nå kan dere kose dere, kjøpe kaffe, kjøpe brus, kjøpe øl, kjøpe litt mat. Slapp av og kos dere her i kveld. Vi har en kjempekveld sammen. 20 minutters pause.